Får du noe? Forsiktig, forsiktig. Jeg tror jeg har fått kjørt seg før den lampa, vet du ikke det? Jeg har vært på turna i den. Jeg er kun 3 måneder på vei da, så jeg har ikke fått så stor magen da. Ja, vær forsiktig med knappen og skjorta nå, så ikke du ødelegger det. Har du lurt Tore Hergeirsson, eller? Nei, det kommer nok, garantert. Frank sier at vi skal ta bilder sammen når jeg bikker hans kilo. Så det, han mener at det ikke er så veldig lenge til. Ja. Klar, klart, men jeg konkurrerer jo med de fleste til sånn 8-9 måneder. Kanskje vi kan snakke oss i 8-9 måneder.